Det første jeg tenkte, og det eneste, det var at nå dør jeg. Jeg var overbevist om at nå har mine siste sekunder kommet. Jeg heter Trond Kristoffersen, jeg 59 år, og jeg jobber som fagkoordinator og har ansvar for trafikksikkerhet og skiltforvaltning i Viken fylkeskommune. Den dagen ulykken skjedde, så var kona og jeg på ferie i Sandefjord. Vi hadde sjekket inn på et hotell, jeg skulle kjøre bilen ned på lading og sykle bare raskt tilbake til hotellet. I stedet for å bruke hjelmen som jeg normalt sett bruker, så lot jeg den ligge i veska på sykkelen. For jeg skulle jo bare. Akkurat i det jeg merket nå krasje, så jeg ble på en måte litt paralysert. Hendene de fortsatte å holde i styret. Så følte jeg at tiden nesten stod stille, og jeg går med ansiktet først rett i graniten. Med fortsatt hendene på styret. De skadene jeg fikk, så det første og mest alvorlige var et kranebrudd. Panna mi, den traff rett ned i graniten og sprakk tvers over. Så jeg hadde millimeterne på min side den dagen. Jeg følte at, virkelig at jeg møtte meg selv i døra. Jeg har som tidligere politimann vært i barnehaver, skoler, ungdomsskoler og fortalt om trafikksikkerhet og hjelmbruk. Og så plutselig da at jeg selv skulle være i en situasjon hvor jeg fikk en alvorlig hodeskade på grunn av at jeg ikke hadde brukt hjelm, det var spesielt. Og viser at ja, det skjer, det kan skje hvem som helst. Det skal så lite til.